Vi har fått en klatrefjås frosk på badet. Den går på rett I veggen. Det litt tøft. Det her stilig. Skal jeg sakte det igjen? Vi ser om jeg kommer opp og... Det verste av alt. Jeg skulle ta dopapiret. Så lå den inne I den kjernen, så stakk jeg fingeren inn til. Der lå det noe iskaldt, som plutselig hoppet ut. Og opp på fucking mitt. Jeg satt på do. Det. Det gikk bra. God dag, god dag, god dag, god dag. Begynner å gå litt, da. Du kan jo det. Der går den. Hei! Hoppa til meg. God dag, god dag, god dag, god dag. Ja, vi ser ikke resten lenger. Han hopper opp på veggen. Tøft. Ja, sånn livet her. Uventede ting, svære insekter, klatrefrosker. Slag. Trost finns det.
Här finns det mesta.